Hei, dette Mikkel Thommesen i Seilmagasinet. Ja, hei Mikkel. Og vi vil gjerne ha en prat med deg som bransjemann for å fortelle litt om hvordan det ser ut i seilbåtbransjen for tiden. Dere store importører av Swan og av Sun Odyssey, så det to viktige merker. Hvordan har sommeren vært? Sommeren har vært bra. Det startet veldig bra på nyttår med Düsseldorf, som var en bra mest for oss. Og med vårparten var litt roligere. Båter og sjøen var ok. Der jobber vi med to større båter. Vi kan se hvor det ender en. Og så var det rett i Cannes. Og Cannes var en bra messe. Der jobber vi også med to, men det er to store båter. Så vi får se hva resultatet blir. Men jeg er positiv. Men når du snakker om båtutstillingene i Düsseldorf og Cannes, det betyr at dere tar norske kunder ned dit for å vise det siste fra de store merkene? Ja, det blitt, vi har jo alltid vært i Düsseldorf, men ikke hele messen. I år så var det veldig mye kunder som stilte ut to båter, og jeg tok på Svensberg, og jeg måtte boke opp billetten min to ganger. Jeg hadde ikke tenkt å være der hele uken, det er jeg og jeg og Peter og Oda kan bytte på å være der, men denne gangen så var jeg der alle de dagene. Og jeg solgte også båt på messen der. Og det var en viktig messe for oss, for både småbåtene og slåbåtene. Og vi selger jo også noen motorbåter, og det er jo efterpolleren min som holder i. Så vi var jo tidligvis, det har vært fire stykker her som har vært tidligvis, men det var bare jeg som var det hele messen. Hvis vi ser på omsetningen for Heitmann Marin, så har det ligget rundt 50 millioner pluss minus de siste årene. Er det noen tendens å se nå? Er det hvis du ser på fordelingen, du har altså Swan og Chanot, og så har du motorbåter. Kan du si at det noen innbyrdes forskyvning mellom disse? Ja, i fjor så var det en forskyvning mot motorbåter. Det er solgt noen prestige-motorbåter som da så en del omsetninger til motorbåter. I år så er det så to nye Swan-er så langt. Så Swan er et veldig godt bidrag hvertfall så langt i år. Jeg kan tenke meg at vi ligger i overkant av eller det som var målet var i 120 millioner kroner i omsetning. Det er for når du sier omsetning så vi det er jo det vi setter som mål, det er jo hva vi omsetter båter for, mens, så det er både Chanot og Swan og brukt, men på Swan så er vi utviklet før, på Swan så er vi jo agent, og derfor så kommer ikke hele beløpet på båten på vår omsetning. Men målet vårt nå, det er 125 millioner. Og hvor mye av det er Swan, og hvor mye av det er Chanot, og hvor mye av det er motorbåter, kan du si det? Nei, det har jeg ikke regnet på enda. Det er vanskelig å svare på. For å ta Swan da, som jo et interessant merke, der har det jo vært en del fornying med disse nye eierne. Nå har de vært der en stund, Ferragamo, men de har jo lagt om profilen ganske kraftig i retning av regattabåter og selvfølgelig store, hurtige turregattabåter. Disse klubb-Swanene som jo nede fra 36 fot og kommer opp til 125 fot, det vi har sett mest i Norge er selvfølgelig Club Swan Center med Kongen og med Trox Flyer. Så det har vært to viktige salg for deg. Hvordan ser du på fordelingen ellers? Jeg har vel, så vidt jeg husker, solgt en 48 foter, og det er kanskje noe mer i pipeline? Ja, jeg er veldig heldig med begge leverandørene våre. Så nå er jo fremoverlent å komme en ny Swan Odyssey-serie med det boka han dekker. Og Swan har jo delt opp i to, eller egentlig tre serier. Det er Swan Line, som starter på 48 og går til 78. Og så er det fra 8-20 som er maks i jobben, og det blir en større enn også. Og så er det Club Swan, som du sier, som går fra 36-50-125, og det har gjort at det har vært lettere for nevner. I stedet for tidligere, jeg solgte den forrige 48. Den kaos var en 48, den solgte jeg 98. Da var det alltid diskusjonen, noen synes veide litt mye, noen synes at det var lite volym. Den diskusjonen har jo ikke noe, og Swan 48, det er en performance cruiser, mye volym, meget velsignet.
hvis du skal stort sett sertifikat, da jo Klubb som 50 et bedre alternativ. Og det samme med Klubb som 50. Det jo ingen som ser på den og spør om det går an å få mer innrørende volym med den. Ja, det blir, dette jo en hyper som vi resikruser. Så det derfor da kommer vi komme tilbake til gamle DNA. Den serien vi har nå har truffet veldig, veldig godt. Det jo solgt flere 20-48. Nesten 20 har solgt balansert. Det jo på grunn av det, at jeg går tilbake til eget DNA. Vi har solgt 7-65, vi har solgt 5-78, 3-98, 1-29. Alle disse båtene her jo performance-kruse. Jeg mener jo at noen av disse, eller noen av sånne tidligere, var for performance-orientert og manglet det volymet som kunden ønsker på tur. Og så har det markedet i Norge helt åpenbart. Ja, og det har vært bra i de tre siste årene. Det har vært veldig bra på sånn. Hvor mange båter har du solgt i Norge i år fra sånn? To, så langt gjør. Ja, og da tar du ikke med de Klubb 50, for de ble solgt i fjor. Ja, det var i fjor rekordtur. Ja. Men det solgt to siden det solgt en på Dysler for en måned etter, altså i 2019. Ja, og det begge 48 for prøve? Begge 48. Så det en ganske kurant størrelse, men en 48-fot fra sånn, den koster 20 millioner? Nei, det gjør det ikke. Den kommer på 810 000 euro, hvis den står i styrstyr. Ja, og pluss mot. Men det en god, ja, pluss mot. Så du kommer i hvert fall opp i 12? Ja, det gjør du. Og den det store interesse for. Men det visste vi, men jeg visste det når vi så tegningene. Det er en ordentlig ekte Swan. Det slik at når Swan kommer med en ny tegning, at dere selger både på tegningene og på gammelt godt rykte, eller må folk prøve seg dem for å bli overbevist? Nei, nesten alle Swan jeg har solgt, jeg solgt på tegning. Og det gjelder jo for Lauterstell også. Veldig, veldig mange. Det var jo, jeg tror, de 18 første 48 var solgt på tegning. Det veldig vanlig å selge. Ja, det på produktet bra. Og det det vi kan vise med tegninger og dokumentasjon, og selvfølgelig det Lauters veldig spesielle renommé. Klubb Swan 50, den har jo fått en veldig fin start. Og det faktisk tre norske båter, fordi vi har en nordmann som bor i Schweiz, som også var en av de første i klassen, som har gjort det bra. Ja. Ser du flere norske kunder for den klassen? Det interesse for det. Det er fortsatt en stor interesse for Klubb Swan 50 i Norge. Så det er absolutt mulig å få til noe mer. Tror du det forutsetter at det blir noe mer seiling oppe i nord, eller vil folk kjøpe båt for å seile i Middelhavet, for det er der klassen er nå? Nei, jeg tror brorparten av de som jeg jobber med nå, de kommer til å ta ned til Middelhavet. Seiler ned. Hva ser du på denne russiske serien? For der det jo noen av denne båten. Der ikke Norge med, men Russland, Sverige og Danmark er med i dette som heter Nord Stream Race, som er en distanseserie som starter i København og som ender i Russland. Det er med Klubb Swan 50. Er det noen interesse for det i Norge? Nei, jeg synes hovedinteressen, eller for de jobbene, noen av de vurderer å ta til Norge og seile ferder og lender og trene her, og så blant annet seile Middelhavet, men det er jo scenen her nede, det er veldig folk i Kammervela, disse regattene, som de ønsker å seile fortidsvis. Ja, det er en regatta denne helgen blant annet, hvor alle de norske er med. Ja, det er riktig. Det er spennende. Hva med 600-foten, den nye, er det noen interesse for den? Ja, den det også interesse for. Det er et helt annet produkt. Det mot utminnredning. Det foiler, men selvfølgelig mye lettere å eie den, for du trenger et mindre mannskap, mindre organisasjon for å drive den. Ja, den det interesse for. Og der er det kunder som jeg jobber med, som jeg er helt sikker på kommer til å holde i Norge. Og ikke ta til Middelhavet. Noen kommer til å
ha mye nytt av det, men sånn som Klubbs Håndar, også 50-ene, men på 60-ene så tror jeg noen kommer til å være her oppe, og ikke ta seg til middagen. Og kommer de til å seile da, i en entype klasse, eller skal de måle sin no-rating mot alle andre båter som ikke har foiler og så videre? Hvordan tror du det kommer til å bli? Ja, det vanskelig å si. Det synes jeg vanskelig her inne. Der nede vil jo bli entype. Det jo det det men jeg vet det. Det fortsatt så tidlig at de som jeg jobber med og sendt informasjon til å diskutere med, de, det ikke alle de som helt sikker hvordan de skal seile eller noe, mitt inntrykk. Her hjemme så blir det jo seire på rating, men der nede så er det jo entype, og det er jo det som, at det som trigger de fleste av dem som tar båten ned til middelalder, det for å seile entype. Det store volymet likevel hos dere er jo selvfølgelig Chanot, og der er det jo stadig nye båter, men dere også har en ganske betydelig omsetning av brukte båter, ikke sant? Ja, vi har alltid så brukt båter, og mye av det stammer jo fra 90-tallet, når det stod helt opp. Vi solgte ikke nye båter til helt tatt. Da solgte vi jo rundt 50 brukte seilbåter i året. Det har vi fortsatt med. Det hjalp oss veldig til å... Vi tar jo innbyttet, for eksempel. De årene vi stort sett omsatte bruk, lærte vi veldig, veldig mye. Og det er som en nytt godt av senere enn vi tar innbyttet. Og det er også en del av forretningen å selge og brukte seilbåter. Og nå ser du brukt mot oss også. Chanot har også vært gjennom en fornyelsesprosess, og båtene deres i dag er jo ganske moderne og bærer helt klart preg av inspirasjon fra Open 60 og Open 40-klassene. Ja, det er helt riktig. Og Chanot har jo gjort litt av det samme som Nepper gjort, at de har laget den Sunfast-serien, som er mye mer ekstrem enn den forgivningen som Sunfast. Sønpass tidligere, det var jo samme skrog på Sønn og det Sønpass, det var en annen basic samme innredning, men det var en annen kjøl, skrog, rigg og ror. Nei, ikke tro meg, men kjøl, ror og rigg. I dag skal jeg hete annerledes. Det er jo short and orienterte high performance kustorasje. Og det gjør at det var hele den scenen Sønn og det Sønpass nå sier jo mye, mye bedre enn de gjorde tidligere. Sånn at se senter sånn, og nå feirer nesten som en melding av hva sånn at du ser og sånn tas mulig tidligere. Og det har truffet veldig godt for oss. Og så har vi vært heldig å få til Våkland-dekket som har vært som de aller fleste liker. Ja, men nettopp. Hvis vi da går tilbake til Sunfast, så begynte jo det med 3200 for 60 år siden, som ble vel en slags suksess. Det solgte en del båter, særlig i short-handed miljø. Men nå har det kommet til en ny en som er på 600 fot, som jo også ender seg til short-handed. Ja. Og så har det kommet til en 3200, den har nå byttet ut en helt ny 3300. Ja. Så blir de sølvfaskene som vi selger nå, det 3300 og 3600. Hvordan går salget der? Ja, det er jo, vi selger jo ikke nærheten av hva vi selger på Sølvfaskene, men vi har kunde... Dette bygget som er i Øresjel, og ser på 3300. Det tror jeg er en 3300 kommer ut, og den har vi jo flere senter på, så den tror jeg vi kan selge noen av. I øyeblikket så har vi jo solgt en 3600. Vi ser hvor mange av det blir, men det er ingen tvil om at de aller fleste kjøper jo Sølvfast. Det er åpenbart at det er forskjellige typer kunder som ser på Svån og som ser på Søren Odyssey-båtene deres. Kan du gi noen karakteristikk? Kan du, førstegangskjøpere for eksempel, vil de se mer i retning av Chanot? Eller slår det like gjerne ut i Svån? Ja, det er vanskelig å si. Førstegangskjøperne kan kjøpe ikke hva som helst, men det vi ser for noen av fordelene vi har med og holdt på så mange år, her kan vi bli jo 40 år neste år, det er at vi har kunder vi har solgt veldig mange båter til, og det samme vi har jo mange av de, vi solgte jo noe av de mange år også, og vi solgte jo veldig bra de største, og den første 51, altså 5 medlemmer som vi solgte i verden, som jeg solgte, det var jo til en Chanot-kunde, da kjøpte vi en Chanot-båter, den første 570 i verden solgte jeg, og det var jo til en Chanot-kunde. Den første av 48 jeg solgte nå, var til en Nayalt-kunde. Det vi ser, vi har vært veldig, veldig heldige, og at kunder som kjøpte 5, 6, 7, 8 ganger,
Og noen av de har begynt med Chano, noen har begynt med Dayan, noen har begynt med Svon, men så kjøper de ytterlig merke, men kjøper av Herman Marin. Så vi har vært sudvanlig heldige. Ja, heldig kan man si, men det har vel også vært dyktig da, og gitt kundene deres god service, slik at de har kommet til dere uavhengig av merket egentlig. Men det vel riktig allikevel å si at mange av disse Chanel-kjøperne vel de er gjentagende. De begynner, og så bytter de på kanskje noen fot opp og noen fot opp, og så, men de holder seg til Chanel. De er ganske merketrofaste, kan man si det? Ja, det helt riktig. Det veldig merket. Jeg skal si, vi har kunder vi har solgt med 87 ganger. På seilbåter så er det på sånn å se, så er det jo 44 med sånn flest av. Men nå kom den første også i ny generasjon, så har noe med det å gjøre. Men jeg tror det er sånn 15 av den også, den 44. Det en veldig god modell på oss. Nå blir det selvfølgelig mer firetid, fordi at den kom jo første tur. På tur så solgte vi det egentlig få. Samme situasjon kommer til å bli i år. Så vi får ikke så mange firetid som vi skulle ønske. Får du tid til å seile noe selv da? Går litt særlig litt. Jeg seilte alltid sommerferien, det gjør vi også, var heldig. Vi hadde en demo, Sønne C4-biter, fantastisk båt som jeg seilte med, men det blir ikke mye, fordi at det er kanskje en av grunnene til at jeg klarte å holde til 40 år, det er at vi, alle vi som begynner i den bransjen her, er å seile og elsker. Men vi, her kan vi liksom tok noen konsekvenser av det for, det var på 20 år siden, at vi måtte prioritere kundeseiling, mer enn vår egen seiling. Og det betyr at det ganske lite seiling på bortekommende på våren, for det fryktelig hektisk. Og også høsten, for det ikke mye messer. Men på sommeren så er vi alltid seilferie. Det så får jeg jo seilt, jeg heldig. Men jeg får jo seilt med kunder. Altså, jeg seilt med, jeg leverer kreps og tenkte seilet. Jeg leverer sønn og seilet. Og det er en... Det synes jeg er morsomt. Jeg gir meg glede. Det meste av din karriere har du hatt hos Heitmann. Når var det du begynte der? Ja, det er så lenge siden jeg husker ikke, men det må være, jeg tror det var 1,90. Det er lenge siden. Det er lenge siden, og i dag har du ansvar for alt som har med salg å gjøre. Ja, ikke jeg, det er jo seilbåten jeg jobber med. Hva har hun ansvar på, men jeg jobber kun med salg, det er ikke. Og det er både nytt og brukt? Det har vært tøffe tider i seilbåtbransjen tidligere, men det begynner å bli noen år siden. Så hvis du ser på de siste 5 årene, så har det vært jevnt ganske gode tider i din bransje. Det har vært. Og særlig hvis du ser ditt perspektiv, fordi at vi har jo hatt, rett og finanskrisen var jo vanskelig. Vi hadde vel i 2001, sikkerhetsveil, var det vanskelig. Men ingen av de gangene har vært i nærheten av hva jeg vant på med bytet. Midt i hele enligheten, da var det jo helt tørke. Jeg var jo veldig, rett veldig kjent som kunne også begynne på det på den tiden, fordi at det var jo noen utsalg. Etter første fikk jeg å være med og jobbe med de som forsvant. Det var jo, jeg jobbet med Hans-Jørgen Nilsen, var konkurrenta, Knut Halland, Sverre Klakstad, Østmark, Mexico den gangen, så jeg fikk liksom å jobbe med de. Det jeg synes var moro, og så ble det jo slikt for alle, at alle la det, for det var jo, hvis ikke etter feil, så tror jeg her kommer inn sånne 56 nye båter i 87, 3 i 88, 0 i 89, 0 i 90, og 1 av 3 nye båter over 40 fot i 91. Og det skjer ikke om hvordan det stoppet helt hos den jobb, og jeg begynte jo, det var da jeg begynte. Og da var jo, det vi gjorde da, da skulle ikke klare på en bygd, så begynte vi med det. Det var ikke mulig å få noen forretning i staten, men det var ikke sånn jo, sånn som ikke har 50 brukt i året, så hvis jeg ikke husker feil, så gikk vi ikke med til break even, og kanskje tjente penger også. Men det var en veldig, veldig god skole, fordi at vi hadde jo salgsapparat og størrelseapparat, at infrastrukturen var klar når det tok av igjen. Men jeg tror en av her kommer i spikere, var at vi aldri glemte hvordan det var på 90-tallet. Selv når det var på det aller beste, da var det jo akkurat like bra som det var dårlig i 1990. Men faktisk at du husket det, hvordan det hadde vært, og det tror jeg var her kommer i spikere.
Det vel riktig å si at Herman har vært den aktøren som har vært lengst i dette markedet i Norge? Ja, det det. Det det i hvert fall ikke at det seilbåt, så er det ingen tvil om det. Nei. Og kanskje den største i omsetning også? Nei, Lundebåt omsetter jo mer enn oss, men hva jo ikke Lundebåt lenger? Lundebåt, de jo ikke... Ja, altså, det klart at Bavaria selger jo fremdeles båter i Norge, men ikke så mye som Lundebåt på det største. Men i dag så vel det den største importøren av seilbåt i Norge. Ja, det vi. Ja, og så nå jo markedsledende på seilbåter. Kan du si litt om dette med, så nå jo eid av Beneteau-gruppen. Hva betyr det for produktutviklingen av disse båtene? Nei, det har jo bare vært en fordel. Vi var jo veldig usikre selvfølgelig når Beneteau-gruppen overtok. Men det har bare vært en fordel for både Chanel og Beneteau. Jeg kan huske at når Chanel og Beneteau var to forskjellige timer og bitte god grense. At Beneteau kom med en fantastisk utrykkelse, og før de rakk å lansere den. Nei, før de rakk å lansere den, så kommer Chanel med en litt bedre 5-3-punkter, og så kommer sånn om en flott 6-3-punkter, og så før Jakob får lansert noe, så kommer Beneteau med en bedre 7-3-punkter. Sånn det jo ikke lenger. Og det større forskjell nå på designet på sånn om en tående var den gang. Så jeg tror det har vært fordel på begge versene. Hvis du skal si litt om hvilke kunder de respektivt henvender seg til, har du noen mening om det, eller? Tenker du på alder nå, eller hvor du bor? Ja, nei, ikke alder, men gjerne alder også, men jeg tenker på erfaring. Hva det de ser etter, de som velger seg nå fremfor Beneteau? Nei, det jo flere ting. Akkurat nå så har vi jo det som jeg vil kalle unike Våkland-dekket. Hvis du liker det og har lyst på det, så det jo ikke så veldig veldig med akkurat nå, men nei, de ser jo på seilmannskapene, og de liker uttrykket på sånn, og de kjøper sånn også. Og så det er jo, vi har jo veldig mange repeterende kunder, og de kjøper jo der leverantøren. Men Beneteau har jo flotte båter. Så det er, folk er merketro, men de kjøper jo mye av det de ser. Altså, det er jo veldig få produsenter, det er jo ikke sånn nå lenger. Før så var det jo større forskjell, at det var jo, noen båter var jo rett og slett ikke bra. Nå alt er bra nok i dag. Det ingen som selger, det ikke sånn at vi selger bra måter, konkurrent eller dårlige måter. Alt er bra nok nå. Så det er veldig hva de opplever, hva de ser, og hvordan vi gjør jobben, at vi er en bra dag på jobben, og at det føltes det hyggelig å handle. Hvis ikke så går vi selvfølgelig på ben. Du har nevnt dette med walk-around et par ganger. Forklar for våre lesere hva det er. Altså, tidligere på våre båter, og på alle båter, så var det jo sånn at når du sto i cockpit for å gå opp på dekket, enten så gå på akterdekket eller fordekket for å ta fortrøyning, så måtte du klatre opp på over benken. Så måtte du ta, så, og hvis du hadde cockpit-puten, så trakket du både i cockpit-puten der du satt. Det som nå har gjort nå, det at de har på det nivået du står i cockpit-tørken, det nivået ut på sidene starter sidedekkene. Sånn at du behøver ikke klatre hvis noen sitter i salongen og spiser som går på fordekket, så behøver du ikke gå oppi der de sitter og spiser. De kan gå rundt på siden, altså walk around, opp på ytterskillen, og du går da fra nivået til cockpit-dørken og opp til sidedekkene. Det er kjempesmart løsning. Og i dag har alle båtene, de er åpne akter og med svær badeplattform. Alle Kristian var det, ja. Men de er jo innelukket med lemmen opp, da. Så det er jo ikke åpent rett ut, men det er helt riktig, alle sammen har en stor badeplattform som du ligger ut. Charter, er det noe dere driver med også, eller er det kun salg av båter? Nei, kun salg av båter. Da sier jeg takk for en veldig interessant innføring i båtbransjen, Jens Petter. Det er tydelig at du sitter på to spennende merker, og at vi vil se flere svånbåter, det er jo alltid en glede for øyet å se, men også Chanel, som har funnet en fin ny designform,
og at vi vil se flere av de båtene fremover. Lykke til og takk for praten. Ja, det vil vi. Takk skal du ha, Lingmo.